Hei alle sammen. Velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. 27. januar 2019. Da kommer det polske metalbandet Behemoth til Norge. Og de kommer til Rockefeller i Oslo. Og jeg skal på den konserten. Sammen med min kjære bror. Og det er jeg ganske sikker på blir veldig bra. Jeg har sett Behemoth live tidligere. Men det var ikke en hel konsert med Behemoth. For det var når de var oppvaringsband for Ghost. Som jeg mener var i 2016. Ja. Jeg har som sagt ikke sett en hel konsert med Behemoth, så det ble veldig, veldig spennende. Men da jeg så dem live, se om de var da oppvaringsband for Ghost, og det ikke var en hel konsert med Behemoth, så synes jeg de er ganske bra live, altså, så en hel konsert med dem, det blir heavy. Så ja da, det blir veldig bra, altså, det er jeg ganske sikker på, så det gleder jeg meg veldig til, altså. Jeg synes at Behemoth er et helt rått band, altså, de er helt rå, altså, det er de. Det er et band som jeg oppdaget nå i senere tid, da. Men det spiller jo ingen rolle, fordi at oppdager man et band fra begynnelsen, eller man oppdager et band senere i livet, det spiller jo ingen rolle. Hovedsaken er at man har oppdaget et band som man ikke da hørte på før, som man da har oppdaget senere, at det bandet er jo råtøft, ikke sant? Og så begynner man å høre på flere og flere plater, og så begynner man å dra på konserter med det bandet. Så det blir spennende å se en hel konsert med Behemoth, altså det gleder jeg meg veldig til. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.